Det er navnet Magnus Kilvær. Jeg maskinsjef og har vært teknisk sjef på Songadi siden 2006. Jeg har erfaring fra forsvaret, fra sjøforsvaret i 9 år. Så der var jeg maskinist og maskinmester. Og så har jeg jobbet i redningsskapet som teknisk inspektør og driftet de fartøyene, halvparten av flåten i 5 år. Og var også med og bygde fartøyer og sånt også. Og så når jeg var ferdig der, da var jeg ikke så egentlig så gammel, så det langtidsplanen min en gang i tiden var å bli teknisk inspektør, men det ble jeg når jeg var 28 år gammel. Så da ble det lagt om. Da fant jeg ut at jeg skulle jobbe offshore. Så da begynte jeg den offshore-bransjen, den begynte jeg med i 2001. Så da står jeg her nå i dag som teknisk sjef og har vært det siden 2006. Skal vi se. Skal vi se, jeg skal bare ha en klokka, ja. Så det vi skal gjøre i dag er at vi har arbeid i generatorrom. Der er jo veldig mye støy da. Så de har egentlig lagt opp at de skal bruke den compliance og leadership-modellen som bransjen har blitt enig om å bruke, i hvert fall de som jobber mot Statoil. Og det er vi begynte vel å bruke det her systemet for ett år siden ombord på Songadi. Men da het det A-standard, men i fjor høst så skiftet det til compliance og leadership, etterlevelse og lederskap. Så det er egentlig en risk assessment system. Men oppgaven som jeg skal ta for meg er en helt enkel grei oppgave. På fleste rigger, båter, så er disse startluftkompressorene til motorene. Vi bruker luft til å starte hovedmotorene. Det er ikke mulig å starte elektrisk, for da må du ha noen vanvittig svære systemer. Så vi bruker luft. Det er det som er normalt på alle båter. Så det jeg skal ta for meg da er en 1000 timers service på en startluftkompressor, og den er jo som sagt plassert i maskinrom. Liksom jeg har jo en litt sånn, i og med at bakgrunnen er for forsvaret, så da var jeg på MTB i 4,5 år, og de båtene der, de var laget sånn at man kunne, hvis du ikke hadde startluft, så hadde vi flere muligheter å starte opp de motorene på, og hvis vi bare fikk starte opp én motor, så hadde vi mulighet til å, for det var to hovedmotorer på fremdriftssystemet der, der var det sånn at vi kunne faktisk slepe i gang den andre motoren. Så hvis vi fikk start på en motor og ikke hadde med luft, så kunne vi kjøre ut, og så tok vi åpnet indikatorkranene, halvparten av indikatorkranene på motoren, og så slepe i gang motoren. Og det fungerte veldig bra. Eneste var at vi måtte være veldig rask med å lukke de indikatorkranene på motoren etterpå. Men jeg skal heller ha mer detaljer hvis det er noen som er interessert, så skal jeg fortelle mer detaljer om det der. Men i hvert fall, den der compliance leadership-modellen er at den er primært at du har en oppgave, og så er det å forstå oppgaven med alle risikoene involvert. Det går ikke bare fysisk på selve skrujobben, men det går alt på det som er rundt. Og så er det da identifisert krav, prosedyrer som finnes i systemet vårt, og så er det da hvordan vi kan styre de risikoene som eventuelt vi har oppdaget. Og så er det å utføre selve oppgaven, skrujobben og oppriggingen i maskinrommet. Og så er det å evaluere den oppgaven etter at den er gjennomført. Men her er den modellen som vi da har begynt å bruke, og som Songadi har, vi bruker den ofte nå når vi setter i gang forskjellige typer arbeid, ikke på verdens oppgave, men det er en enkel risk assessment for prosessen gjennom å styre eventuelt de risikoene som måtte oppstå eller forstå seg på. Og for at dere skal kunne få litt mer innlevelse i det med arbeid i støyfiltrom, jeg er jo maskinist og har jobbet med dette her i så mange år, så er jo ikke alle som da jobber i maskin, de vet ikke prosessen rundt med alle støyene som egentlig er der. Og når vi da drifter båter og rigger, så er det at det er, du har jo maskinkontrollsystem, som du har ID-punkter rundt omkring på hele riggen, som da er koblet opp mot datamaskiner. Så hvis du får feil på et utstyr, så får du et alarm på et sentralt punkt. Det er som regel hos oss er det da maskinkontrollrom. Andre steder så har du kontrollrom på brua sammen med styrepinnene. Men her har vi maskinistene vårt egen lille hule på Songadi. Skal vi se om vi får noe liv på den der. Så skal vi se. Nå skal jeg bare kjøre en liten pause her. Jeg lager en filmsnutt med at du kommer inn i maskinkontrollen vårt, hvor du har PC-skjermer med alarmsystemet. Så vanligvis så får du en liten foralarm med lav lyd. Så vil du si etter hvert at hvis du kvitterer ut alarmen, eller går inn og sjekker alarmen tidlig nok, så vil du eskalere i støy, at du får høyere alarm som begynner å gå.
og har også blinkende lys, men det har vi ikke i maskinkontrollen med. Men der hvor det mye støy, så har vi veldig høy alarmlyd, pluss også blinkende lys for å identifisere at det her noe på gang. Så skal vi la Ann-Rolf få lov til å gjøre jobben sin. Så det var da utsnitt fra riggen. De tok opptaket forrige helg. Og så vi måtte jobbe litt med det, for at det ble jo spørsmål. Jo, vi har det, men det mange som ikke liker å bruke de. For det mer ubehagelig å bruke de støpte pluggene enn det de former av pluggene. Ja, for jeg bruker, har også noen støpte plugger, men jeg liker ikke å bruke dem. For det blir for hardt å ha i ørene. Så jeg liker best å bruke de skumpluggene som han brukte. Men jeg så jo at han putta ikke i pluggene riktig. Det så jeg fikk lagt del av merket da. Eller var annet tåse som la merke det, for jeg sendte det kuttet til hun i går. Så vi hadde stadig flere kommentarer. Vet ikke om noen som la merke det, om det sto noe på kjeldresstand, synes jeg. Det var ingen som så det, ja. Det er greit. Ja, det var det jeg regnet med, skjønner du. For hun hadde også oppdaget at det sto noe på kjeldressen til Rolf.
For der sto det hjerte og noen mindre pene ord, da. Men det fikk dere ikke sett. For det alltid sånn, så når vi jobber ombord, finner på litt sånn små spik med hverandre, da, småting da. Men i hvert fall, jeg husker jo, hvis jeg går tilbake da, når jeg da jobbet på MTB, der var det mye støy, når vi drev transportetappene, og bak i akterskipet hvor du hadde maskinrommet og noen lugarer, så var det da til... var det jo støyen 80-90 decibel. Og på lugaren min så var det 85 decibel. Så når jeg lå og sov og var sliten under transportetappen og gikk og la meg, så gikk jeg der og la på lugaren, og der var 85 decibel. Så der lå det med øreplugget og hørselvern. Så når du da skulle ligge og sove i bikka da, vi kaller det sengene ombord bikker, så var det at du måtte ligge rett, for du kunne ikke bevege deg. Du hadde hørselvern der, og så propper du inne, så lå det helt rett og sov. Så det var villig tilstand. Men det er altså sånn, og du hadde den der støyen på kroppen hele tiden, så det var jo viktig å bruke hørselvern hele tiden. Men i hvert fall, vi har den kompressoren vår, er jo at når vi skal inn og jobbe i maskinrommet, så er jo det at det er viktig å planlegge. Planlegging er det viktigste når du skal inn i støyfilterrommet, at du vet på forhånd hva du skal gjøre, at vi legger forhånd til rette for det. Så oppgaven vår, det var jo da den 1000-time-servicen som vi tenker på. Jobben i seg selv er ganske enkel, men det må gjøres, og den tar tid. Og det er ikke bare motoren vi skrur på i maskinrommet. Det har jo masse pumper også som også ligger, poengte pumper på motorene. Sånn som han, Rolf, fikk runden sin. Så når han gikk bak først, så sjekket han bak på generatoren. For du har jo motoren, og så har du poengt en svær diger elektromotor, eller en generator, som produserer strøm. Og der akterkant så har du et lager, som ligger med en overflow switch, altså en bryter. For hvis det er smøråtpumpa til lagret til generatoren stoppet, så må de fylle opp det aktere lagret. Og der har vi en switch, en flottør. Så han gikk bak og sjekket der, bare for å vise at han tok en inspeksjon. For det kunne være den alarmen vi simulerte for han. Men i hvert fall, da er tilbake her på den 1000-time-servicen. Og det er jo i planleggingsfasen, er jo da å forstå alt det som ligger rundt. Og det, når vi da holder på med den compliance and leadership-modellen, så er jo det å se problemene før du egentlig går inn og gjør den fysiske jobben. Så jeg satt jo bare her om dagen, og så skrev jeg ned masse punkter på hva som kunne være problemet. Det kan gå til at det er mange flere enn det jeg har skrivet her. Det er bare forslag til hvordan vi skal gjøre det. Så der, for oss da, er jo, hvis jeg skal gjøre jobben her og få god støyfritt rom, så er det å stoppe motorene. Og da må det planlegges inn i operasjonen. At vi har rig move, eller vi tripper inn og ut av brønnen. Tripp inn og ut er at vi kjører inn rør, eller inn rør når vi hører det i bakken, eller trekker røret ut av bakken. Og da bruker vi litt mindre power. Når vi borrer, så bruker vi mye power og har ikke samme muligheten. Og da, i forbindelse med den kompressoren, det fikk et lite bilde av kompressoren, men da er det da stoppende generatoren som er eventuelt nærmest, som kan være første tiltak da. Og så får du slippe å ha det så tett inn på kroppen når du jobber. For når du står ved siden av den motoren, så får du en ting er at du har støyen som er der, fra turbin eller fra selve kompresjonen. For at når du da står etter siden av, så føler du en pulsering fra motoren, så du kjenner det på kroppen, og du pumper. Det er som å være på diskotek. Og bare at følelsen er mer intens, for det har mye høyere kompresjoner ute og går. Da stopper nærmest generator. Det er i hvert fall det vi vil ha gjort umiddelbart. Og hos oss så har vi fire generatorer. Vi har to store generatorer, to små. Og så stopper begge generatorer. Og da er det igjen at under tripping, vi prøver å gjøre sånne jobber under tripping, inn og ut av hølet. Og så er det også ting vi må tenke på, er å isolere startluftkompressor, både elektrisk og mekanisk. Så elektrisk blir gjort i tavla, og mekanisk er jo da å stenge ventiler, lufttilførsel, inn og ut av kompressor. For her er jo da trøkk rundt 20 bars trøkk, er det vi bruker å starte de motorene våre på. Korrekt PPE, der er dobbelt hørselvern, og korrekt bruk av plugger, som jeg så at Rolf, han skal sende melding til at han har ikke brukt det helt korrekt. At du må passe på å stappe det ordentlig inn. Han så jeg også, når han gikk i maskinrommet, så jeg også han mangler handsker på hendene. Det er også en del av standardutstyrsingen, men når han er inne i maskinrommet, så er det er også vi bruker fortsatt at vi føler på ting og kjenner på ting med hendene. For vi har ikke så mange målepunkter på riggen vår, så er det kanskje mellom 1500 og 2000 målepunkter som er i alarmsystemet vårt. På nye rigger så ligger de på 20 og 30.000 målepunkter på de nye byggene. Og da har du mer indikering på det som skjer. Men igjen er jo det at det er ikke overalt hvor vi har analoge følgere. Det betyr at du kan få en visning på hva
slags temperatur du har. Du har bare en alarm på at nå har du nådd en høy temperatur, eller høyt trykk, lavt trykk, og så videre. Skal vi se, bruk av støyskjørt. Vi bruker ikke støyskjørt ombord, men her bare forslag som man kan eventuelt putte inn. Så jeg vet at vi bruker det på Delta. Og så jo det på forhånd, hvis det flere stykker som jobber sammen i maskinrommet, jo da å avtale på forhånd at de som involvert i operasjonen, de vet hva som skal foregå. Så all kommunikasjon foregår på utsida. Hvis du må snakke, så må du være på utsida, for det umulig å snakke sammen i maskinrommet. Vi har jo headset og det med radio, men i maskinrommet det for mye støy, og så det også de vanlige headsetene som hukker på hjelmen, de tette for dårlig rundt ørene, så det er ikke god nok støyisolasjon. Så det vil ikke vi bruke i maskinen. Så det helst bare vanlig, sånn som han Rolf hadde, vanlig hørselvern og plugger på innsida. For også, som også noe av problemet vårt, jo også de brillene, når vi putter brillene på, så får du støylekkasje, hvor du har brillene også. Så egentlig briller, det må se på, å ha en annen design av brillene. Hvis du bruker hjelm, at du har heller brillene i selve hjelmen. Ja. Ja, det for å si sånn, i maskinrommet i utgangspunktet ikke hjelmpåbud. Det viktigste for oss at vi har briller og hørselvern. Og selvfølgelig også kjeledressen. For det er ikke noe fare for at ting skal komme ned i huet, men vi har også disse her vanlige cappene med hardtop på, da, som litt mindre størrelse. Men hvis du må ned og skru innimellom, så får ikke det hueplass med det utstyret på toppen. Så hvis du har da større jobber med veivaksel og måling av veivaksel, så kan vi ikke bruke den type utstyr. For det så trangt at du kommer ikke til. Ok, så går vi videre på det med å forstå oppgaven. Så har riktig verktøy på arbeidsstedet før start. Nå jeg jobbet et par års tid, når det var nedgangstid i oljebransjen her på 2001-2002, så jobbet jeg som chief på Hortenmoen-Sverige. Og da hadde jeg førstemaskinist av den gamle kategorien. Han var alltid, når vi skulle gjøre jobb her i maskin, så planla han det i punkt og prikke. For vi hadde, de ferdene kjørte vi 20 timer i døgnet, så vi hadde 4 timer på natta hvor vi kunne skru på de. Så når vi da hadde stoppen klokka 1 på natta, så lå alt verktøy klart på linje oppe på teppet. Der lå det klart med alle verktøy som trengs, og delene lå klart. Så med en gang vi stoppet motoren klokka 1, så hadde vi 4 timer. Da var det et rush for å få de ferdige klokka 5, for da skulle vi starte opp hovedmotoren igjen. Så det med å ha riktig verktøy på stedet, det viktig. Og så det å ha delene som byttes klar for start. Og samme greiene. Så det det med planlingen. Og så det kravene rundt jobben. Vi har jo da prosedyrer og sånt som styrer oss. Så for oss har vi har jo gjennomført sånn støymåling fra Sinus ombord, hvor de da har laget støykart i alle områder. Ombord. Og det faktisk, vi har begynt å bruke noe effektivt i forbindelse med når vi utsteder arbeidstillatelse og ser på støy, og så skriver vi også kommentarer på permitten, altså arbeidstillatelsen, så han som henter arbeidstillatelsen, blir informert mer om det også. Så også ber vi også om å få se støykarta til dem, så de mer bevisst på det. Og der står også, på det støykartet står også eksponeringstid, en tabell for eksponeringstid. For det går jo også da i farvekoder, ja. Så det jo isolasjonsprosedyr som styrer oss, for vi har en isolation permit-prosedyre. Vi har arbeidstillatelse-prosedyre. Det jo gjengangen på alle rigger. Og så har vi vedlikeholdsprosedyr for startluftkompressor, som da fra Alfa Laval, eller Alcap, som da har da egne prosedyrer for det. Og så har vi også riggens kompressorprosedyre, for at du har isolasjon rundt kompressoren, jo forskjellig fra rig til rig. Så det de kravene som styrer oss, i hvert fall som jeg fant fort ut i brainstorminga. Det mulig at det mer som vi kan bruke i systemet vårt, men det sånn der. Og så det riktig bruk av PPE, for vi har jo også det med personal protective equipment ombord også, som også ligger på styr for. Så det å styre risikoen. Der jo da, igjen, for det veldig mye oppramsing når vi holder på med disse her av lager disse brukermodell compliance leadership, og også når vi kjører risk assessment eller safe job analysis, det har jo forskjellige navn alle disse greiene her, men det går veldig mye ut på det samme. Så der da styrer risikoen for oss, å stoppe nærmastgenerator, stoppe begge motorer hvis operasjonen tillater det, og isolere kompressor selvfølgelig, det et must. Vi vil ikke putte fingrene inn i noe som kan bevege seg.
og legge fram verktøy, det en styre risiko og ha delene, tilgjengelige delene. Vel ofte så jo at før vi setter i gang jobben, så sjekker vi jo i vedlikeholdssystemet at vi har delen på lager, og så vi går fysisk inn på i storen for å verifisere at vi har de, og da tar ut delene som vi skal bruke. Og så det støykartet vårt, eksponeringstida. Der står det for eksempel hvis motoren står og går, begge motoren står og går rett ved siden av der du jobber, så det da en halv time eksponering i løpet av en dag som vi tror vi har på det, på den jobben. Og så det utføre selve oppgaven. Nå vi klar for å gjøre selve jobben. Der også en ny oppramsing på isolere kompressoren, både mekanisk og elektrisk, og så bruke lockouten tag-system. Når det gjelder lockouten tag at vi har jo hos oss så jo arbeidstillatssystemet styrt av en som sitter i vår lastkontrollrom. Og der har vi eget skapsystem for de forskjellige installasjoner. Så da jo den, når vi skal isolere utstyret vårt, så går vi opp til han og henter hengelåser. Og låser av og henger nøklen inn i skap, som da har en egen nøkkel på, som han i lastkontrollrom henger. Pluss at han som skal gjøre fysisk jobben, han har også sin egen hengelås med nøkkel. Og den nøkkelen er jo da inn i skap på departementene. Vi har jo da tre departementer vår, og hvert departement har sitt eget nøkkelskap. Så det ganske mange barrierer som skal til for å bryte den kjeden her da, i forbindelse med isolasjon av utstyr. Så det riktig verktøy på hvert sted før start. Du må bare si fra å stoppe meg hvis det et eller annet. Så. Og delene som vi snakket om i sted, det hadde klart på arbeidsstedet. Stoppe motorer i området hvis mulig. Bruk doble hørselvern. Det er grei. Da ser vi at nå vi ferdig med jobben. Selve fysiske jobben utført, og tingene skrudd sammen igjen. Og så det da på den evaluere oppgaven, gjennomgang av oppgaven etterpå, på findings som vi måtte oppdage. Og da jo at i vedlikeholdssystemet vårt, så har vi da, der ligger jo en jobbprosedyre. Hvis det ting vi mente burde kanskje være den, så det å oppdatere den. Pluss også kvittere ut jobben i vedlikeholdssystemet med kommentarer fra det som ble gjort, og delen som ble tatt ut. Og så jo, vi kan jo evaluere det å kjøpe en støyskjørt, se om det mulig å få det tilpasset ombord hos oss. Det ting som vi kan evaluere på lengre sikt. Vi kan flytte kompressoren ut av maskinrom for å ha færre ting som i nærheten av hovedmotorene. For nå har jeg et annet rom ombord som vi har, som ikke så langt ifra vår kompressor, hvor det har rig-air-kompressere. Samler kompressoren i et rom. Det kan være en mulighet. Også se på om det mulig å oppgradere generatoren vår til høyere effekt. Med det tanke på da kan vi ha, da kan vi kjøre anlegget vårt. Vi kan trippe og kjøre og bore med to generatorer i stedet for tre generatorer. For vi har to maskinrom, så har vi to i hvert rom som går. Hvis det har høyere effekt på de motorene våre, så kan vi da stoppe motorene i det rommet jobben pågår. Eller skifte ut til nye generatorer med mindre støy, totaksmotorer. Hvis du har vært på båter med totaksmotorer, så støyen fra de motorene mye lavere enn det på firetaksmotorer. Men klart, her mye penger, mye planlegging som skal til for å få det til. Da. Så i og med at det jo mange gamle rigger ute der, så klart, det spørs om man ønsker å bruke så mye penger på det. Og så igjen da, vi kan jo da evaluere at vi skal planlegge en kampanje, eller vi skal jo gjøre det ombord hos oss, vi skal planlegge en kampanje for opplæring i bruk av hørselvern, inkludert plugger. Og så det en vurdering av hva slags typer som i bruk da. Og så det også, vi har et prosjekt som pågår når det gjelder bruk av aktiv hørselvern med kommunikasjon og logging av støydose. Ja. Det var min presentasjon. Er det noen spørsmål rundt dette her? Så vi har ganske høy fokus på det med eksponeringstid. Så det har vi sluttet med. Det sluttet vi med ett år etter at jeg begynte, for det ville ikke jeg være med på i det hele tatt. Men i hvert fall når det gjelder det med eksponeringstid, så har vi fokus på det. For vi liker ikke å jobbe med motorene. Så det har vi, spesielt når vi har hovedoverhaling på motorene våre, som 24 000 timer, 20 000 timer og 40 000 timer, hvor det pågår over 14 års overhaling, så det veldig høy fokus på det med eksponeringstid. Så da har vi mye mer personell inne som med og jobber hos oss. Men det jo igjen det å stoppe de motorene som i nærheten. Det det som det det vi satser på hele tiden. Vi slipper å ha en dundrende motor ved siden av når vi jobber. Men vi har ikke vært veldig flinke på det med å skrive ned tida. Men det noe vi jobber med nå, og blitt mye mer bevisst i forbindelse med det her
nye støykarten vi har laget og sånt, og jeg har blitt atskillig flinkere på det. Frank Lemstad en av initiativtagerne faktisk til dette frokostseminaret. Han jobber jo med barrierekontroll, og barrierer jo veldig aktuelt i maskinrom. Han har også lagt hovedgrunnlaget for den presentasjonen som jeg nå skal vise. Og det handler om regelverk, og hva regelverket sier om maskinrom. Spørsmålet er, hva er egentlig et maskinrom? Det som nå har blitt vist, er jo et reelt maskinrom, og det har vist gode prosedyrer og gode systemer for å redusere risikoen for hørselsskade, og det er også tanker om går det an å gjøre mer for å redusere risikoen for hørselsskade. Hovedtema for dette innlegget da er at jeg skal si noe om krav og definisjoner i NORSOK. Jeg skal si noe om krav og innretningsforskriften og om beskyttelsesregime i retningslinjen 114 til norsk olje og gass. Og spørsmålet er om dette henger ihop. For disse dokumentene de er jo også blitt utviklet til litt forskjellige tider. Selv om alle er relativt nye, så har de kommet i stand med litt forskjellig forståelse og innsikt i hvordan støy bør håndteres offshore. I NORSOK S002 så er det definert tre forskjellige bemanningsnivåer. Det første er permanent. Der står det at permanent bemanning er det hvis det er mer enn 8 timer hver dag. Og så står det også hvis det er minst 50% av driftstid. Periodisk skal være for områder som har minst 2 timer bemanning per dag, og med den samme tilføyelsen mer enn 50% av driftstid. Og ubemannet er da i prinsippet alt annet. Og NORSOK S002 tillater i prinsippet bare inspeksjon. Det skal bare være nødvendig med kortere opphold for inspeksjonsformål i ubemannede maskinrom mens maskinene går. Og hva betyr kortere? Det er da ikke tydelig definert. Under vedlikehold så står det at støyende maskiner skal plasseres i separate rom. Ubemannede maskinrom med flere støykilder skal avskilles på en slik måte at vedlikeholdsarbeid kan utføres på maskiner som ikke er i gang, uten at man blir utsatt for støynivå på over 90 dB. Og dette er et eksempel som jo sliter med mange plasser. Og på denne installasjonen som blir referert her, og de snakker om at de kanskje må vurdere om de kan flytte noen av maskinene ut. Så her syndes det altså ofte. Det finnes i utgangspunktet tre områder som er definert som 110 områder i NORSOK S002. Det er brandpumperom, nødgeneratorrom og det ubemannede maskinrom. I de to øverste og nederste brandpumperom og ubemannede maskinrom så er det et krav til HVAC. På 80 nødgeneratorrom står det ikke noe på. Her er det egentlig en feil, ser jeg nå i denne her, det kommer jeg tilbake til. For det er sånn at ubemannet maskinrom, ja, nødgeneratorrom skal vel også ha et HVAC-krav, ja. Ubemannet maskinrom har et krav på 110. Og vi har noen andre rom, som heter generatorrom, hydraulikkrom, eksterne vifterom, møtpumperom. Og hva er egentlig kravet i disse rommene? Det finnes et område i den samme tabellen som heter prosess- og hjelpesystemer. Der er kravet 85-90 dBA. Der står det under ventilasjon så står det utendørs. Og hva så med HVAC i det rommet, HVAC-støy? Det kan jo utendørs kan bety, eller tolkes til at dette her er utendørsområder, men det kan også tolkes til at det er områder som har bare ventilert med utendørs luft. Disse tingene som da står skrevet her legger grunnlag for en mulig mistolkning og som brukes enten bevisst eller ubevisst. Sånn at lempelig krav på 110 brukes der de sier at her er det opphold mindre enn 2 timer hver dag.
Eller det kan også være oppå lenger hvis området har besøk mindre enn 50% av driftstida. Ja, det tror det skulle jeg likt å kunne svare på. For det er ikke lett å si. Det er en veldig diffuse setning. Sånn kan det tolkes, men det er 2 timer per dag, eller mer enn 2 timer per dag og 50% av driftstid, så kunne du sagt at det er kanskje mindre enn halvparten av dagene. Kan det bety? Men hva faktisk har vi tenkt med det, tror jeg, det klarer ikke jeg svare på. Nå er det en revisjon av S002 på gang, så da går det an å rute i sånne forhold. Så mulige mistolkninger her, og spesielt utenfor norsokkulturen, det er at alle rom som har antatt oppholdstid inntil 2 timer per skift kan regnes som ubemannet rom. Det argumentet møter vi ofte når folk bygger rigger, spesielt på steder langt vekk fra Norge. I alle fall når de bygger de første riggene. Hørselvern kan honoreres fullt ut i brukstid, sier de da. Og effektiv demping i sånne diskusjoner er jo det som står på pakken av hørselvernet. Og da blir det sånn at krav om 90 dB under vedlikehold blir oversett, for de sier du har jo 90 dB innenfor hørselvernet. Der er 110 i rommet, på pakken står det 32 dB, så da er du praksis nede i 78, ingen problem. Men det er ikke det som er tenkt. Altså 90 dB under vedlikehold skal jo være i rommet, og ikke innenfor hørselvernet. Innretningsforskriften den har en veiledning. Den sier at det er akseptabelt med avvik på inntil 3 dB, fra verdien som er oppgitt i S002. For å hindre hørselskadelig støy, som nevnt i første ledd, står det her, så refererer de til S002. Da bør følgende kapitler i S002 og vedlegg FOH brukes ved utforming av innretninger med følgende tillegg. Ved planlegging bør det ta hensyn til at bruk av hørselvern ikke er en måte å oppfylle krav til støy på. Så står det da videre. Arbeid i områder med høyeste støygrense på 110, eller maks 110, bør bare tillates ved kortvarige inspeksjoner eller arbeidsoppgaver som skal utføres i et område der det ikke er gjennomgang til andre områder. Og det bør legges til rette for støyskjerm mot støyende utstyr ved utføring av vedlikeholdsarbeid eller et annet arbeidområde. Og da er det samme spørsmålet her. De bruker kortvarig i stedet for korte opphold. Hvor er kortvarig? Skulle bør være byttet ut med skal? For de som er interessert i norsk, så kunne vi sagt her kan man få en setning med 4 verb. Bør være skal. Ja, og hva betyr L-max? Øyeblikks L-A-F-max, er det det? Eller er det L den høyeste verdien av L-A-E-Q? Og kan 3 dB avvik fra grenseverdien faktisk strekkes til 110 pluss 3, er lik 113 dB. Barrieretankegangen som Frank jobber med, den sier at uakseptabel risiko, den skal håndteres sånn at du får akseptabel risiko. Og det kan du gjøre enten med en barriere, eller med å fjerne årsaken. Og generelt for dagens status er at for å klare tiltakskravet på 12 timer eksponeringsverdi på 80 dBA, som nå også står i aktivitetsforskriften, er det ofte nødvendig å regne med effekt av hørselvern og begrense eksponeringstiden. Og til å ivareta dette, så har vi fått dette beskyttelsesregimet. Så hørselvern på. Og i beskyttelsesregimet så er det lagt inn noen standardverdier for effekt av hørselvern. Enkelt hørselvern gir 12 dB demping, står det der, hvis du stiller visse krav til det, og dobbelt gir 18. Og det forutsetter da at hørselvern er av god kvalitet, men så kan du faktisk se at dette gjelder for ukjent støyspektrum og nok så ukyndige brukere. Og det her er jo da nedfelt i retningslinje 114. I tillegg til hørselvernet så kan man si at for å holde oss innenfor de 80 så er det lagt noen oppholdstidsbegrensninger
som er sånn en halv time, i nivå over 105, og to timer i nivå mellom 100 og 105 dB. Dette kommer jeg merke tilbake til. Ubemannet maskinrom, en oppsummering av problematikken, som da er forårsaket av gjeldende regelverk, det er at SS002 har uklare definisjoner av oppholdstid i ubemannet maskinrom. Tallverdier for spesifikke områder mangler, og det blir jo en del områder der det står maskiner, blir kalt for maskinrom, hvis det er vanskelig å holde nivået innenfor 85 eller 90. Dette fører jo til at ubemannet rom gir høye bidrag til støyeksponering når innretningene kommer til drift. Og i dette systemet sånn som det er nå, så er S02 ikke kompatibel med beskyttelsesregime, som er lagt noe senere enn S02. Ubemannet maskinrom etter beskyttelsesregime er sånn at der gis tydeligere og strengere krav for rom med 110 enn S002. Og som nevnt så er maksimal oppholdstid en halv time i 110 med dobbelt hørselvern. Men dagens S002 gjør derfor lite trykk til at du får forbedringer, og innretningsforskriften er heller ikke veldig tydelig. Og derfor tenker vi at S002 må endres eller forbedres. Kort opphold må defineres. Dempeverdier for hørselvern må defineres. Hva det er, at det er faktisk feltverdier. Krav til støy under vedlikehold angis tydelig sammen med vedlegg A. Og da er det også et mer konkret forslag til mulige endringer i S002, og det er at den definerer fjerde område som ligger mellom delvis bemannet og ubemannet. Der han sier at det lavt bemannet rom er et rom der du er mellom 15 minutter og 2 timer, og det bør være et rom som har en grense på 100 eller 105 dBA. Mens ubemannet maskinrom får en grense for oppholdstid på 15 minutter. Og andre forslag til endringer er da at det er mulig å ha disse her litt sånn udefinerte hjelpeområdene og prosessområdene inn i en tabell der du spesifiserer spesifikke krav for disse som gjelder for hvert enkelt rom, utifra det som er mulig når en strekker teknologien litt. Og at en skjerper krav om atskilte rom og zoner når du skal inn og gjør vedlikehold, så bør det være mulig å arrangere det sånn at du virkelig tilfredsstiller 90 dBA under vedlikehold. Så har man lurt på om en også kan gjøre en liten oppmykning for de som gjør en inspeksjonsrunde og sjelden besøker disse rommene, de faktisk ikke jobber der fast. Så går innom noen rom med nivå på 100 eller 105 dBA en gang til dagen. Og man burde si at for de så er det praktisk å bare bruke enkelt hørselvern, og at det kanskje skal være tillatt i 15 minutter. Dette er ikke noe som er vedtatt, dette er kun innspill til diskusjon. Ja, da var det litt bedre. Ja. Når det gjelder vedlikeholdsarbeid, da har vi det med 90 decibel, som er egentlig en veldig glemt kapittel, og den skal tas med i betraktningen. Vi har disse tre rom, som er definert med 110, og med 80 til ventilasjon, med unntak av nødgenerator. Og det er fordi at enkel nødgenerator om ventilasjonen via luften som brukes til generatoren. Så har vi det med disse korte inspeksjonene, og så at man skal ha støy, noise deflection, hva det betyr litt usikker, men det er egentlig støyskjerming.
mens man holder på med vedlikeholdsaktiviteter. Det med eksponering, da har vi ISO 1999 som definerer det med hørselstap på grunn av støy. Og det gir en rimelig grei svar på, hvis man skal summere eksponeringer, hva skal man ta med og ikke ta med? Da er det en liten klausul at den skal være innenfor 10 decibel av det gjennomsnitt. Så hvis en person er normalt eksponert for en LIQ-verdi på 85, og du skal ta med noen rom som er på 110, så vil den definere at den egentlig ligger utenfor. Og selv med dobbel og enkel hørselvern. Så, ok, bare for å introdusere enda et parameter. Når vi ser på forskjellige eksponeringer på et helt døgn, så er det veldig greit å summere energien. Og da er det pascals kvadrert sekunder som man kan summere. Så for eksempel med helikopterstøy, som varierer fryktelig mye for HLO og de andre personene, så er det greit å summere det opp til en eksponering for en sånn aktivitet. Da har jeg 10 i time mot lydnivå. Så har vi uten hørselvern, enkel hørselvern og dobbelt hørselvern. Og da ser vi at når du kommer opp i 110, maks tillatt tidspunkt på selv med dobbelt hørselvern, langt under disse 2 timer som kan defineres som et ubemannet rom. Så det er egentlig at det er inntil 2 timer. Det er ikke 110, og det er greit med 2 timer. Hvis vi ser på beskyttelsesregime, så har man disse 2 timer opp til 105, og en halv time opp til 110. Og det egentlig harmonerer mye med disse beregningene. Slik at med 105 og dobbel hørselvern, så er det ok med 2 timer. Så vi har vært inn og sett på oppholdstid i forskjellige ubemannede maskinrom og 110-områder. Og da er det veldig ofte at det er mye mer tid enn det som er tiltenkt. Ofte tas det med disse 5-minuttersrunder, eller tur inn for å sjekke nivå-switch eller noe sånt. Det tas med, men ikke vedlikehold under beregninger i hvert fall. Ikke før man vet hvor mye tid som brukes. Men man kan på forhånd se ut fra erfaring at det blir en del økte med 6, 8 og 10 timer i sånne rom. Så det er det med at man skal skille mellom forskjellige utstyr, og at selv om man utfører vedlikehold, så skal man fremdeles greie å sette opp en barriere mellom de som utfører det og støyen. Så det andre ting er ofte med nødgenerator og brannvannspumpe, så testes det hver uke. Men det er ikke noe stor behov for at folk skal stå inne, men det viser seg at enkelte står inne i de 2 timer testen foregår, og det er helt unødvendig. Jeg har gått gjennom, jeg tror det er 10 installasjoner og sett på forskjellige mønster på opphold i ubemannede maskinrom. Operatører, hvis man summerer alle turer inn i sånn høystøy-område,
så kommer vi opp i 20 minutter totalt, bare for en runde, for å sjekke ting. Så har de andre oppgaver med oppkjøring av nødgenerator, og også i stand setting ting til vedlikehold, og i tillegg er det en del andre operasjoner. Og da er det ofte at de må legge til opp til 2 timer i disse områdene, som ikke automatisk tas med i de beregningene under design. Egentlig er det den delen som tas vare på, men ikke de tilleggsaktiviteter. Det skjer ikke hver dag, så ofte er det rundt en gang i uke at de utfører den type oppgave. Hvis vi ser på mekaniker, så er det mye verre. Det er 6 til 10 timer. Ofte er det mellom 102 og 110 decibel, avhengig av installasjon. Og de har en jevn eksponering som er mellom 80 og 85 decibel. Det tilsier at disse vedlikeholdsøkte, det gir en stor bidrag til å øke den eksponeringen til mer enn 85. Så har vi 2 andre grupper, instrumentering, og på neste plansje er det elektriker, hvor de må isolere utstyr, de må sjekke høytaler og den type ting. Da har de en oppholdsmønster som kan være så kort som 15 minutter, bare for å sjekke noe. Men så har de enkelte økt som er opp i 10 timer i 110 rom, med dobbelt hørselvern og alt som de greier å få til. Men det også betyr at de har en eksponering som ligger langt over 85 i verste tilfelle. Jeg nevnte det med elektriker, tilsvarende oppholdsmønster, 2 til 8 timer. Ja. Det er den generelle eksponering, ikke med disse høyeste eksponerings, som kommer i tillegg til det. Så de ofte ligger de mellom 80 og 85, men at når du tar disse enkeltøkte, så har du mye høyere eksponering. Så da har vi elektriker tilsvarende med en eksponering, generell eksponering på 85, men at 1 til 4 ganger i måneden så må de inn i et slikt rom. Tilsvarende det med operatør, kranfører, hvis det er en dieseldrevne kran, så har de en oppstart på morgenen, og når de stenger det på natten, hvor de har 10-20 minutter for å sjekke ut dieselmotoren at alt funker som det skal. Så kranfører og operatør, ofte er de er tatt med i design, men disse andre eksponeringer, da får vi ofte svar at nei, det er ikke noe mer enn det som er eksponeringen, selv om vi vet at det foregår andre aktiviteter. Jeg har sett på andre i tillegg, det med ISO-folk og overflate. Da er det mest at de har eksponering med sin egen oppgave, med å rengjøre på maling og den type ting. Tilstandskontroll, da er de ofte inne i disse rom for å sjekke ting og ta ut ta målinger. Men det er litt verre å se mønster som vi ser på elektriker og mekaniker. Ja. Vi ser at vi har fått en eksponering som
disponeringstiden gjelder med et pumprom? Nei. Det her var på fast installasjoner. En av dem en FPSO uten boarding. Så da har jeg bare satt opp boarding som et eksempel, men da var det litt for tilfeldig, de forskjellige eksponeringene. Jeg er helt enig at smødspumperom er egentlig en av de verstingene. Og sement også, men da det er kun noen dager i måneden. Det skjer ikke så ofte, det er ikke så mange dager, men det også blir tilsvarende veldig høye nivå. Men vi har sett gode eksempel, og de har greid å lage kontrollrom, lokal kontrollrom til sementeringsenhet. Og da greier de seg med en 5 minutter per sementeringsjobb. Og at de ikke inn der hvor dieselmotorene er og pumpe er. Et spørsmål for meg. Det du egentlig sier, det er at det er mange av eksponeringene opp i de støyfylte områdene som ikke er med som kriterier i design. Det er ikke det du sier. Ja, så det er ikke med i det hele tatt. Og det er bare når du begynner å spørre veldig detaljert, hva skal de gjøre? Og som Statoil har gjort i den UNP-prosjekt, hvor de får veldig gode data på oppholdsmønster, og hvor man får den type data fram i lyset. Så jeg takker den UNP-prosjekt for tilgang til data, og vi har også fått en del andre data fra bransjen. Så det med ubemannede maskinrom, da har vi den biten at det er inntil 2 timer per dag. 110 på hovedstøygrense og ventilasjon på 80. Og understreker den biten med vedlikeholdsarbeid, at den skal reduseres til 90. Når vi ser på det med dobbelt hørselvern, 100 decibel, da det er inntil 7,5 timer, 105, litt over 2 timer, men 110, da er vi nede i 45 minutter med dobbelt hørselvern og disse 18 decibel som har antatt demping med de. Hvis vi tenker på andre utstyr, gassturbiner, da er det ikke noe spørsmål i det hele tatt om du skal gå inn i den innkapslingen eller ikke. Det er adgang forbudt. Maskinen trippes hvis du åpner døret. Og da dieselmotor, hva var forskjellen mellom en gassturbin og en dieselmotor? Nå er jo det at du har jo veldig høyt en støy fra gassturbin. Ja, det har du. Du har ikke like mye høyt en støy på dieselmotor. Hvis du har jo høyt med til. Nå er jo også til gassturbin, trenger mindre vedlikehold. Det er det. Ja. Så de bevegelige delene er helt annerledes. Og som du sier, vedlikeholdssyklus, den er mye, mye lengre. Men tankegangen med å ha den innkapslingen og adgang forbudt, det er på en måte, vi må ta oppholdsmønster fra navnet, så det er virkelig et ubemannet rom. Det er det som er poenget. Antagelig skriver vi over av gassturbinene, så har vi en kamera. Ja. Som vi også bor hos oss, så har vi jo et nyinstillert kamera, en hovedskamera i maskinen, så vi har 2 kameraer i hvert maskinen. Når du får kamera, hvor mye mindre tid kan du da være i maskinrommet? Hvor mye kan du redusere oppholdet? Det er vel mer, jeg tror det kamera er mer imot hvis du har røykedykt. Ok, da har vi det med tiltak.
Så vi har to typer tiltak. Det første det er støyreduksjon. Det er greit å dempe støyen, ikke noe stort problem. Og det andre det er med oppholdstidsreduksjon. Så da har jeg tenkt å gå gjennom det med oppdeling. Og jeg har ikke tenkt å si så mye på det med akustisk absorpsjon. Og så hadde vi det med automatisering for oppholdstidsreduksjon. Og da kommer det inn det med overvåkning. Og da har jeg tenkt at både video- og lydovervåkning, da kan du skru ned på volumet, som du ikke greier å gjøre i det rommet. Hvis vi ser på selv de nyeste av design på borderigg, så har vi en motorrom med to dieselmotorer. Og disse hjelpeutstyr, de står adskilt i et separat rom. Så det du er inne på med luftkompressoren, at den egentlig burde stå et annet sted. Da det er sagt, det skal være 4 av disse rom på den riggen. Og det er sagt at de behøver kun normalt å kjøre 3 rom samtidig for å beholde den DP-klasse uansett hver forhold. Jeg er ikke helt så sikker på det, fordi at operasjonelt kan det hende at de må kjøre den du vedlikeholder. Men så det, hva skal man gjøre med tiltak? Og da er det man kan ofte bygge en provisorisk støyskjerm mot den andre motoren, mens den vedlikeholdes, slik at man har en hvis man ikke greier å skru av den andre motoren, har man i hvert fall en støyskjerm mot den. Det her var offshore, jeg husker ikke hvilken plattform det var, men da var det bygd en provisorisk støyskjerm. Det her er en gassturbindrevne kompressor, men samme prinsipp kan brukes. Slik at man har en høy støyabsorberende skjerm som gir en 5-10 decibel demping. Med kompressor er det enklere å ta høyfrekvent støy. Slik at en sannsynligvis med en dieselmotor blir det bare en 5 decibel forskjell. Men alt vi får, det er nyttig. Vi var inne på det med støygardiner, med diskusjoner tidligere. Man kan føre inn en reil og sette på støygardiner som normalt settes i enden, og så trekkes ut enten foran den ene dieselmotoren eller den andre, for å skjerme mot den som skal vedlikeholdes. Det er spurt om hvor mye effekt en støygardin har. Jeg har målt på Tedbo Expander, og da var det uten noe som helst av eller alle støygardiner trukket sammen, så var det rundt 92 decibel generelt i modulen. Og så når man trekker den ene foran, så blir det ikke så mange decibel lavere. Det var rundt 86 eller noe sånt. Men hvis du trekker den andre og jobber innenfor den, så var det under 80. Så hvis man bruker dem litt fornuftig, så kan man få enda mer ut av støygardinene. Når det gjelder dieselmotorer, så vil det være litt avhengig av tykkelse og vekt. Vil det være kanskje 5-8 decibel man får ut av det. Så men da må det også rage fra gulv til tak for å få mest demping. Det med oppholdstidsreduksjon. Jeg visste det ikke før i år
at det fremdeles peiles olje med stav. Er det i 2013? Nei, jeg var litt oppgitt av at det ikke er tatt i bruk vanlig automatisering for målenivået i en tank. Det var også sagt at det måles sylindertrykk. Det var en leverandør som sa det, og det var gjort manuelt. Det er en trykkgiver på hver sylinder. Det er ikke noe vanskelig å få til. Ja. Nei. Ok. Men i hvert fall med automatisering, med overvåkning med instrumentet, og ikke en person som går der og stikker proben inn til, det må man greie å få til. Så har vi det med videoovervåkning, det har vært nevnt, men jeg mener også at hvis du har lydovervåkning, så er det en del ting som varsler seg med en endring i lyden. Og på pulten så kan du skru ned på nivået og ha det som du vil, og ikke det som det er i motorrommet. Det har også vært sagt at egentlig er det bare påfylling av olje. De forbruk på olje er så stor at man bare setter inn mer og ikke skifter det ut. Men og fordi at dieselmotorleverandør, de kun leverer ett stykk utstyr. Og litt avhengig av hvem som designer plattformen, så er det dårlig integrering av den i designen, slik at en lokal påfylling av olje, den er lokalt på motoren. Altså, vi har jo 20 volt på motoren igjen, vi skitter det ikke. Ja. Vi tar jo egentlig som prøver olje. Men der er jo da halvdelen på motoren, vi har alle bedilene, hvor motoren. Ok, så det er automatisert ut av rommet. Det er mekanisk. Men det er mekanisk, men det du behøver ikke å gjøre det lokalt til maskinen. Ja, den har jo primært motor. Ja. Ok, ja, men det er bra. Og det samme med filter. At filterskift, det er bare å bytte med ventil, og så er de fjernt fra maskinen, eller ligger de... Ja. Ja. Men det man kan se på er at det er egen separat eller ekstern separat som sånn filtrerer olje. Så man slipper å være så mye maskiner. Men da kreves en god arbeid for å få det. Ja. Ja. Så det er så flere av disse motorene kan godt ta egen separate som får et annet år. Som venstre år. Da trenger vi også på de systemene at vi også har slipper å gå med skifte fint av sånt. Så har vi skifte separate. Vesentlig mindre. Ja. Så det er en god del ting som kan endres, slik at så konklusjonen er at egentlig skal intensjonen til regelverk følges. Og det med understreke enda en gang det med 90 decibel under vedlikehold, fordi at da greier man å få ting til på en fornuftig måte. Enten med midlertidig støyskjerming eller med støygardiner. Men helst at når det kommer nye design, nye rigger, at det burde være en enhet per rom, slik at det er veldig enkelt å skille mellom de. Det
kreves litt mer plass til materialhantering hvis du skal inn og ut med delet. Spesielt hvis du tenker på generatorrotoren. Den er kjempestor. Men det er løsbar. Det er ikke noe sånn veldig vanskelig. Og så var det det med automatisering. At de punkt som vi har vært inne på, at det er viktig å få dem så mye av disse tilleggsting vekk fra selve maskinrom. Ok, det var det jeg hadde tenkt å si. Observasjonen er jo at du har et regelverk i dag som hvis dere to bestemte ville bli strammet opp på vesentlige punkter. Mm. Sånn at det å, altså den forbedringen eller bidraget til forbedring som prosjektet kan gjøre, det er jo egentlig å bidra til reviderte retningslinjer. Mm. Så langt jeg kan se. Så det arbeidet blir jo da viktig nå fremover det neste halve og tre kvart året.